vær og klima. Havstrømmer er store elver av vann som fører varmt vann fra ekvator mot polene og kaldt vann tilbake til ekvator. Slik jevner de ut temperaturforskjeller på jorda og er viktig for klimaet. Uten havstrømmer ville f.eks. Norge vært kaldere og Hawaii vært varmere. Vinden blåser langs overflaten av verdenshavene og setter havet i bevegelse. De øverste 200-400 meterne er sterke strever av vinden. Slik oppstår havstrømmer. Hvis isen smelter, hva skjer da? Isen består av ferskvann, og når isen smelter blir det mindre salt i forhold til vann. Dette fører til at vannet vil synke mindre ned og havstrømmene bremses opp. Uten Golfstrømmen kan det hende at Norge ender opp i en ny istid. Norge ligger på samme breddegrad som Alaska og Sibir. Men fordi havtemperaturene ligger 5-10 grader over andre steder på tilsvarende breddegrader pga. Golfstrømmen, og fordi landet mottar temperert havluft med vestavindene, har vi varmere temperatur enn andre land ved tilsvarende breddegrader. Høydeforskjellene i landet vårt gir oss også mye og lite nedbør. En tornado er en kraftig roterende luftsøyle som stiger ned fra skyer og ned til bakken. Tornadoer har mange forskjellige former, men ofte synlige som en smal traktform av sky. Det er den smale enden av trakta, rører bakken. De fleste tornadoer har en vindstyrke på 180 km i timen, er om lag 75 meter bred og beveger seg et par kilometer i løpet av noen minutter før de dør ut. Tornadoer er observert på alle kontinenter, bortsett fra Antarktis, og de fleste oppstår i USA. På grunn av den unike topografien og værforholdene gir mye gode vilkår for utvikling av tornadoer her. En tornado trenger ikke nødvendigvis være synlig, men det lave lufttrykket skapt av den kraftige vinden gjør at vanndamp kondenserer til en synlig traktform av kondenssky.
En tornado oppstår på overflaten av jordens land som følge av fuktighet i den lavere atmosfæren kombinert med vind. Roteringen kommer i form av neddrift og oppdrift. Men den voldsomme hastigheten er vanligvis på grunn av raske endringer i lufta. Når luftmassen er ustabil og stormene kommer gjennom et område, en tornado resulterer ofte. Grunnen de fleste tornadoer forekommer i Midtvesten i USA er fordi tropiske vinder fra Sør-Golf flytter opp for å møte de kule vindene fra Kanadas nord. Når de kolliderer i midten er det vanligvis et sted rundt Kansas eller Nebraska. Selv om tornadoer kan oppstå hvor som helst hvis forholdene ligger til rette, de er vanligvis ikke så alvorlige i andre regioner. En kraftig jetstrøm, mye nedbør og en sterk kaldfront skal være hovedårsakene til den kraftige uværet. Fuktigheten fra Golfstrømmen fungerte som drivstoff for tordenværet. Klima har mye å si i forhold til temperaturen og været. Noen mener at klimaendringene er menneskeskapt, noe vi kan forhindre, og at klimaendringene stiger. Så hvis temperaturen stiger, vil det utgjøre mye for tornadoene. Klimaendringene gir flere naturkatastrofer. USA har flest tornadoer i hele verden, med rundt 1000 stykker i året. Mai og juni er høysesong. Unik geografi bringer sammen polar luft fra Kanada, tropisk luft fra Mexico-golfen og tørr luft fra sørvest. Luftmassene møtes midt i USA og gir uvær som igjen gir tornadoer. De største tornadoene kan ha vindhastighet opp til 300-400 km i timen. Blir over 2 km bred, og vandre over 300 kilometer. 40 døde etter tornado i USA, total ødeleggelse, mange skadd, hus, venner, familie, eiendeler, skole, sykehus. Stormen Ivar 12. desember 2013 ødelegger skog, mange millioner mister strømmen.